Altså, Pedersen, du hekker i hagen. Ja, jeg hekker i hagen. Du vet at det å bruke hekkesaks, det er det dummeste du kan gjøre. Fordi? Du må ikke klippe, vet du. Du må brekke og rive grenen av. Ja. Sånn, da skjønner hekken at her skal det ikke være noe gren. Og så vil den velge selv å slutte å vokse. Jeg må dressere hekken. Det kan du godt si. Hekkene har intelligens. Det er noen smarte jævler. Og de vet å bruke det. Vet ikke om du har hørt om Harrison Ford, det? Jeg har hørt om han, ja. Naboene våre på hytta i Trysil. De er en del i statene, kjenner en del folk. Yes. Fjor sommer så var de på White Party i Hamptons. Så det handler ikke om Harrison Ford, denne historien? Jo, det gjør det absolutt. Ja. For Harrison Ford har en eiendom der på, la oss si, en røffelig 5 mål da, med opparbeidet uteareal. For 3 år siden så kjøpte han 400 meter hekk. 400 meter hekk? Ja. For kvinner eller menn? Det er ikke det det dreier seg om. Den hekken har han ikke rørt siden. Nei. Og vet du hvorfor? Han har en gartner. Feil. Hekken er av plast, Pedersen. Hele hagen til Harrison Ford, yes, er av plast. Trærne er plast, blomstene er plast, buskene er plast. Til og med plenen til Harrison Ford er av plast. Så kona og ungene, de kan ta rennafart og skli hele hagen rundt hele dagen. Får ikke så mye som en grønskeflekk på buksene. Kona og ungene? Så Harrison Ford sklir ikke rundt da? Harrison Ford sklir ikke rundt i hagen, han er jo over 80 år gammel. Er Harrison Ford over 80 år? Ja, men kona til Harrison Ford, hun er ung og sprek, hun kan stå på alle 4 hele dagen. Ja. Men hvis plasthage er så fantastisk, hvorfor har du ikke plasthage selv? Vi snakker ikke om meg nå, Pedersen. Vi kan godt gjøre det, men da må vi sette av mye tid. Skriv ned en liste du over ting du lurer på rundt meg og mitt liv, så slipper vi å kaste bort tiden på tomprat. Ja, det eneste jeg lurer på er om du har plasthage. Det er ikke noe liste, Pedersen. Skriv en lista. Snakkes.